Hei alle sammen, hallo, hvordan går det? Går det bra? Yes, jeg håper dere likte den Justin Timberlake-konserten. Det var ikke så beste kvalitet og lyd, men jeg bare håper dere likte det da. Nå tenkte jeg å snakke litt om det å få nye venner og sånne ting da. Det er ikke lett å få nye venner, i hvert fall til min alder, jeg er 27, og jeg har hatt de venner jeg har hatt siden ungdomsskolen og barneskolen, og kompisene i mitt liv, men det er ikke så lett å bli kjent med nye venner da, eller bli kjent med nye mennesker. Jeg sliter jo veldig med det, og jeg er ikke den som er mye ute, jeg er ikke den som, det er ikke jeg som tar første steget da. For jeg er veldig sånn stille og tør ikke helt, for jeg har ikke så stor selvtillit. Men altså, er det vanskelig å få nye venner da, og få denne alderen. Det er ikke så enkelt liksom. Og når jeg blir kjent med nye mennesker, så er jeg med sånn stort sett kanskje kompisene mine eller venninne mine. Da blir jeg kjent med nye mennesker da, når jeg er med de. Og det hjelper meg veldig mye da. De pusher meg og dytter meg litt til å hilse på noen. Og, ja, det setter jeg veldig så pris på og sånne ting. Men det er ikke så lett, ass. Det er ikke så lett å få nye venner på denne alderen her. Og telefonen min har ikke vært så mye ringing i hele sommer. Så og de fleste er sikkert på ferie og sommerferie eller jobber eller er opptatt, men jeg føler meg litt glemt da, noen ganger. Det er jo ikke en god følelse det, men fordi når jeg prøver å ringe eller sende melding da, så får du ikke svar tilbake, eller så sier de jeg er opptatt eller ikke kan, og du hører ikke noe tilbake, og ja, da føler jeg meg litt sånn, ja, litt sånn taper da, kan man si. Nei, altså, ingen er interessert i meg å finne på noe med meg, og det er litt vanskelig, du vet, liksom, altså, du føler at det er ok, greit, liksom, jeg begynte liksom IA på å bare spørre, eller spørre om du har lyst til å finne på noe og sånne ting, for det, alltid så er det noe, eller så er det nei, og da blir jeg litt sånn lei meg da, jeg er sånn følelsesmessig menneske, og jeg kan gråte veldig fort, og det er ikke noe gøy, så det er litt vanskelig, og jeg sliter litt med det sånn til ferien da, at jeg har mye å gjøre. Det er ikke så mye å finne på i sommer, for min del, så jeg har stort sett bare trent i et sekk, og bare trent og slappet og gjort noe nytte da. Og det er ikke så moro, du ønsker å være en del av gjengen, og du ønsker å være en del av vennene dine, og det er litt vanskelig å bli avslått og avslått hele tiden da, og si nei. Og da blir jeg veldig sånn, vil de være venn med meg, eller har de lyst til å ha meg som venn? Fordi jeg føler meg ikke som en verdig venn, og det er jo veldig vanskelig for meg å vite, forstå da, liksom. Fordi man hører ikke noen fra de heller, og da føler du det er liksom en sånn stalker noe vei, når du maser. Og det vil jeg ikke være, og da er det egentlig bare å ikke spørre lenger, for jeg blir liksom litt sånn lei og irritert, egentlig, at de ikke har lyst til å finne på noe med meg, eller svarer, eller ja, eller noe da. Og det er jo, da føler jeg at de ikke har lyst til å finne på noe med meg, og det ja, for jeg er med på kino, jeg er med på sånn strand, eller ut og sånt, det er jo med, men du får ikke så mye invitasjoner. Og det er jo nok litt min feil, for jeg har sagt mange ganger nei før, og det er jo forståelig, men nå er jeg litt sånn eldre da, og da har jeg lyst til å være med på ting. Men ting er ikke lett, så det er ikke gøy å ha sånn følelse da. Men nå er jo snart sommerferien over da, og da, nå blir jeg veldig mye opptatt med jobbing og alt det der, for nå er jeg jo keepertrener på 3 lag, og da blir det mye feltarbeid på folk og mye kamper å være med på. Og det gleder jeg stort sett veldig mye til, for da blir jeg stort sett mye opptatt, og trenger ikke å tenke på hva andre gjør, eller spørre andre om de vil finne på noe. Fordi da slipper jeg å tenke på det. Så det er det da. Det er den store delen hvorfor jeg føler meg glemt og sånne ting. Hvorfor de har lyst til å finne på noe med og har spurt, men de har jo ikke lyst, og da blir det litt vanskeligere og ikke noe gøy. Da føler jeg meg veldig lei meg. Og noen ting, det er ikke noe gøy. Men uansett da, nå er jeg løs av sommeren over,
Og da blir det mye mer jobbing, og det er det jeg er best på, det er å jobbe og holde meg i gang og trene keeperne mine og sånne ting. Det er det som gjør dagen min mye bedre, å trene lag, keeperne og være på leksia og sånn og jobbe. Og det er jo det som gjør dagen min veldig bra. Så ja, ellers så er det det da. Det er ikke så mye mer i det, men jeg bare tenkte å snakke om, jeg liker å få følelsene mine ut, og det er derfor jeg liker å gjøre det her da. Og jeg vet jo dere venner mine ser jo på det her, så da, ja, da får jeg vite det da. Ellers ting går bra, ellers så er ting ganske bra. Men jeg bare føler at alle venner mine ser jo på, og da tenkte jeg, hvorfor ikke snakke litt om det da, dette her. Jeg føler meg ofte litt glemt. Det er ikke sånn at telefonen ringer hver dag. Jeg har ikke lyst til å være sånn masete lenger, eller spille lenger, så jeg gir opp den der, egentlig biten der. Så, ja, da vet alle sammen det da. Men det er, ting er litt vanskelig, men uansett da. Jeg er ferdig med saken. Nå er jo sommerferien over, to uker, jeg har en uke igjen. To uker igjen, og det er jo ekstremt smooth, tror jeg. Jeg må bare sjekke. Ellers, jeg håper alle har hatt en fin sommer, og jeg håper alle liker det jeg gjør. Gjerne lik, gjerne del. Så blir jeg kjempeglad. Vi snakkes med i morgen. Og da ses vi. Gjerne kom med innspill, gjerne kom med tips. På hva annet å snakke om. Ok? Greit. Ha det bra.